Vi skal nå foreta noe som heter betinget formatering. Det gjør oss mulighet til å legge en formateringsregel på en celle basert på verdien. Han bakermester Fjell da, han ønsker å synliggjøre resultatene fra svinn i en gitt uke. Det bør ligge under 2%, helst ikke over 1%. Da markerer vi først området der dataen ligger. Velger betinget formatering. Merk celleregel, så starter vi med større enn 2%. Med lyserødt fyll med rød tekst. Så fortsetter vi med mindre enn 1%. Det vil vi ha grønt. Og så kan vi ta dem imellom 1% og 2% med gult. Og da blir det plutselig mye lettere å se hvor det går galt. Som vi ser så har de veldig mye sving på helgen. Det går også an å vise formatering ved hjelp av ikon. Da gjør vi sånn før vi markerer fortsatt området, går på betinget formatering. Og så nye regel. Vi skal ha formatert celler basert på verdier. Og så skal vi ha formatstil ikonsett. Det vi må gjøre her først, så ser vi at den er grønn når den er større enn noe, så vi tar omvendt rekkefølge. Og så skal vi ha rød når den er større enn 2%, som da blir 0,02. Og så formaterer vi etter tall. Nå må vi selvfølgelig trykke på type først. Da lærte dere forhåpentligvis av mine feil. Så har vi gult når det er mindre 0,02 og større enn eller lik 0,01. Sånn, og da blir det grønn når det er mindre enn 0,01. Da blir det skjønne sånn ut. Nå ser vi at det er noe rart på den fredagen der. For der er det gul, og så er det rødt. Det er rød runding, og så er det gul farge. Nå kan vi gå inn og redigere de reglene. Og så ser vi her at det er større enn 0,02. Men vi vil ha det større enn eller lik. Ok. Og så trykker vi bruk, og så ser vi at det skjer jo ingenting. Det som er greia da er at Excel bruker de reglene her i rekkefølge. Så den må da flyttes oppover den gule. Og da ble den røde der også.